Alle fagfelt har sitt begrepsapparat og sitt språk. Sjømat er ikke noe unntak. Ønsker man å arbeide med sjømat, må man kunne kjenne egenskapene til de ulike fiskeslagene og bedømme fiskens kvalitet ut fra utseende, tekstur, lukt og smak. Nå skal vi følge tre eksperter når de vurderer og smaker på ulike fiskeprodukter. Her har vi da litt torsk. Først her er det en torsk som er helt fersk. Andre eksemplarer, det er en modnet torsk som er da modnet en uke. Det første man bruker for å se på kvalitet er øynene. Det er ikke like lett kanskje på disse to, når de er ferdig filetert, men... Det er jo på lukten du kjenner forskjellen. Og da kjenner vi at den som er modnet har en kraftigere aroma, som er mer fiskete i aromaen. Den som er modnet, kanskje den er nesten blitt litt... Litt bløtere? Ja. Hvis man på en måte utsetter det for mye temperatur, så blir fisken bløtere, men hvis man greier å holde det kjølig, så skjer det sånn som nå, at det er lite forskjell i teksturen. Vi skal jo over på smak, og da er det viktig at når det gjelder torsken og viltfanget fisk her, så må vi gi han varmebehandleren i forhold til parasitter og sånne ting. Bak den ganske forsiktig på 120 grader. Da skal vi se om han flaker seg litt fint her. Og se her. Det ser vi han gjør. Både den ferske og den... Jeg pleier å kalle det for roseblader, for det blir så utrolig fine flak av dette. Skal ikke vi få lov å smake noe? Ja. Jo! Selvfølgelig, vi må jo smake litt. Smake. Smaker jo veldig mildt da. Smaker... lite fisk på en måte. Ja, lite fisk. Det er litt sånn, sånn skalddyraroma som kommer frem inn i munnen. Okay, da må vi jo selvfølgelig smake på den modne her også. Med en gang litt mer smak. Mer smak. Jeg er helt enig med dere at den modnete var jo på en måte, tenker jeg, at den kan vi antageligvis ha litt sterkere smak på garnityr og litt spennende på grunn av den inneholder mer av torskesmaken. Konklusjonen må være at modnet torsk funker til alle typer sauser og tilbrenninger. Den helt ferske, der må du være mer forsiktig med hva du bruker til, for du må utvikle smaken på en annen måte. Laksen den har sin farge, mens ørreten er mye sterkere i fargen. En røye den har ofte en ujevn pigmentering i forhold til individbaserte forutsetninger. Det er såpass fersk at det lukter nesten ingenting, nei, egentlig. Teksturen er ganske lik, det er ikke noe... Man kjenner kanskje at ørreten er litt sånn muskelfastere. Ja. Tettere i muskulaturen. Det er jo sånn at ørreten er en mer livlig fyr enn laksen. Så den gjør at den blir litt mer... Spenstig. Og når jeg smaker på laks og for så vidt ørret, så gjør jeg alltid sånn at jeg stryker på hånden her. Og da ser jeg mye fett. Men denne fisken her er veldig, veldig bra, fordi at den er lagt ute nå i en stund, og likevel slipper den lite fett. Kjempegod. Det er godt da. Det er ingenting som slår ut. Det er en balansert smak. Da tar vi litt ørret. Litt sånn bløt, altså den er fast men bløt på samme tiden, ikke sant? Kanskje kjerner litt mer sjø i. Vi får jo aldri nok rå fisk. Nei, sant. Det er jo fantastisk å spise rå fisk også. Ja. Og det trenger ikke bare være i sushi. Vi kan lage norske varianter med både råmarinerte og lett marinerte utover alle disse fiskene. Isabs-røyen her, den er ganske bløt igjen i konsistensen. Den er bløt. Så har den litt sånn... Mer mineralsk smak, nei, hvis du skjønner. Den er tilbake igjen der. Ja. Du ser jo her at dette er en feit fisk, kveiten. Mens denne er mager, du ser det helt tydelig, her ligger fett. På kveiten ligger jo også fett på utsiden, sånn at du får deilige fettlister, som smaker godt.
Men du merker med en gang at kveiten er ganske sånn bløt i strukturen. Ja, det er faktisk forskjell på lukten på de to, faktisk. Ja. Ja. Kvalitetsmessig, eller? Nei, ikke kvalitetsmessig, bare var, ut fra arten. Ja, ja. Ja, rett og slett. Det er mer sånn skarp, klar havlukt av koljen. Bakte bitene. Du får liksom på en måte litt sånn av den fett aromene frem her. Og her ser du helt tydelig at fettet kommer ut kontra koljen, hvor du på en måte har en matt overflate. Det er jo nesten sånn han flaker seg egentlig den også. Spennende smaker. Ja. Mye smak. Som skjer. Litt sånn skalldyr eller krabbe. Ja. Og, jeg kjenner mye krabbe. Ja. Veldig mye skalldyr. Mm. Da er jeg nysgjerrig på å smake litt på kveitene. Se her. Nydelig. Mm. Fantastisk saftig og flaker seg den også. Mm. Mye eller saftig. Mm. Kjenner du teksturen også er forskjellig? Sånn, veldig forskjellig. Ja. Så det er egentlig ganske tydelig at dette er en, ikke en dagsfersk kveite, men at den er litt modnet, at den har fått noen dager på seg til å utvikle litt smak. Ja. Den magre fisken, den er distinkt i smaken, veldig klar, tydelig, mens den fete fisken blir mer rund og behagelig i munnen. Så veldig spennende å gjøre dette.